Hei, god dag igjen. Det er meg igjen. I denne videoen skal jeg ta for meg hvordan skal vi regne ut lange regnestykker der både addisjon, subtraksjon, multiplikasjon og divisjon er blandet sammen. Og vi skal se senere er potens også. Og parentes. Vi kan se dette på to forskjellige måter. Ok? Dere husker at vi så forskjell mellom pluss minus som er regnetegn, eller som fortegnelse. Så hvis dere ser på regnestykket på venstre side, minus 2 pluss 3 ganger minus, pluss 3 ganger minus 4, minus 5 ganger 3. Her, den første minus, minus 2, det er fortegnelse. Det er et negativt tall. Første tegn i en regnestykke er alltid fortegnelse. Ok? Det neste, pluss 3 ganger minus 4, den er regneoperasjon. Ok? Den minus i parentes er fortegnelse, og den minus etter minus 4, det er regneoperasjon. Ok? Så jeg tror en operasjon, og jeg har tre ledd. Jeg skal sette disse i forskjellige farger. Vi har minus 2. Fordi dere må huske at et ledd skilles av rene operasjoner. Så den første ledd, det er fra starten til første rene operasjon som er pluss, så det er minus 2. Neste ledd, ledd nummer 2, det er 3 ganger minus 4. Og siste ledd, det er 5 ganger 3. Ok? Så dere har to muligheter her. Når dere skal regne en lang regnestykke, dere må regne hver ledd hver for seg. Ok? Så det første ledd, jeg trenger ikke å gjøre noe, fordi det er allerede et tall som er negativt. Så det er ikke noen regneoperasjon å gjøre. Så det skal være minus 2. Ok? Og så har jeg den pluss. Så nå jeg må regne den andre rett for seg, så det er 3 ganger minus 4. Og dette vi vet at positiv ganger negativt, det er negativt, så jeg får minus 12. Ok? Jeg skriver i parentes her. Og så vi har siste regneoperasjon. Og så den siste ledd er 5 ganger 3. Så det er 15. Ok? Og da vi går videre. Minus 2, det er minus 2. Pluss minus 12. Så å legge et negativt tall, det er det samme som å subtrahere et positivt tall. Eller når det står pluss foran en parentes, vi beholder fortegnelse til det som er inne. Så det blir minus 12. Ok? Og så minus 15. Ok? Så nå jeg kan regne det hele. Minus 2 minus 12, det er minus 14. Minus 15, det blir minus 29. Den andre muligheten vi har, det er å bruke noe for å huske rekkefølge av det vi skal gjøre. Ok? Og vi skal bruke ordet PEMA. P står for regneoperasjon i parentes. E står for eksponent. Så alt som har å gjøre med potens.
M står for multiplikasjon. Og A står for addisjon. Ok? Så husk PMA. Multiplikasjon og divisjon, de henger veldig mye sammen. Og addisjon og subtraksjon henger også veldig mye sammen. Så PMA, det vil si at først skal vi gjøre alle regneoperasjoner som er i parentes. To, vi skal gjøre alle eksponent, det vil si alt som er med en potens å gjøre. Nummer tre, vi skal gjøre alt som er med multiplikasjon og divisjon å gjøre. Og nummer fire, alt som er med addisjon og subtraksjon. Så det dere må huske, det er ordet PMA. Og dere har mange regneoperasjoner i samme regnestykke. Ok, så vi begynner. Vi stiller oss spørsmål. Er det noen regneoperasjon i parentes? Det er parenteser, men det er ikke en regneoperasjon i parentes. Det er bare et negativt tall. Så nå, vi har ikke regneoperasjon i parentes. Ikke sant? Har vi noen eksponent? Nei, vi har ikke grunntall med et eksponent. Så nei, vi har ikke noen eksponent. Har vi noen multiplikasjon? Ja, vi har multiplikasjon 3 ganger minus 4 og 5 ganger 3. Ok, så det er det vi skal gjøre. Så jeg skriver, alt annet som ikke har multiplikasjon skal være skrevet på samme måte som det står i forrige linje. Minus 2 er minus 2. Og så er jeg pluss. Og så jeg har 3 ganger minus 4 som er minus 12. Og så minus. Og så 5 ganger 3 som er 15. Ok? Og nå har jeg gjort alt som er multiplikasjon eller divisjon. Så jeg er ferdig med disse. Jeg setter en strek på det. Så nå jeg må gjøre det som er addisjon eller subtraksjon. Og det er det jeg gjør. Minus 2 pluss minus 12, det er det samme som minus 2 minus 12, og så minus 15. Alle disse tallene er negativt, eller jeg trekker positive tall, men svaret skal være enda mer negativt enn minus 2. Så minus 2 minus 12, det er minus 14. Og minus 14, minus 15, det er minus 29. Så da er vi ferdig med addisjon og subtraksjon. Så vi har samme svar. Ok? Hvis vi ser på venstre side, dere kunne ha gjort også på denne måten. Det første ledd er minus 2. Ok? Den andre ledd som er 3 ganger minus 4, den er lik minus 12. Og den siste ledd er 5 ganger 3, som er 15. Så dere kunne regne hvert ledd hver for seg. Ok? Og så bare bytte etterpå i den lange regnestykket. Så det var minus 2. Og så det var minus, nei, pluss minus 12. Og så minus 15. Og så vi kommer til samme svar. Bare for å dele opp. For noen kan det være lettere å dele opp. Ok? Vi tar en annen regnestykke. Og vi skal gjøre på disse to forskjellige måter. Vi skal ta 2. Minus 16 delt på minus 4, pluss 2 i andre, minus 3 ganger 2. Ok? Vi kan leke litt med alt.
Og nå, vi må se hva er regnetegn, hva er fortegnelse. Første minus, det er regnetegn. 16 delt på minus 4, den minus foran 4, det er fortegnelse. Neste, den pluss er fortegn. Og den neste er også fortegn. Ok, så vi har tre fortegn. Det vil si at vi har et ledd mer enn antall regnetegn. Det vil si fire ledd. Den første som er 2, den andre som er 16 delt på minus 4, den tredje som er 2 i andre, og den fjerde som er 3 ganger 2. Så vi regner alle disse hver for seg. Men vi kan fortsette under. 2, det er 2. Og så jeg setter alle disse regneoperasjonene. Fordi det vi regner, det er alle ledd som er mellom disse regneoperasjoner. 16 delt på minus 4, det er pluss 16 delt på minus 4. Et tall er positiv, den andre er negativ, svaret er negativ, så minus 4. Og så har vi 2 i andre, det er 2 ganger 2, så det er 4. Og så har vi 3 ganger 2, som er 6. Ok, da vi fortsetter. 2 minus minus 4. Minus minus, det blir pluss 4. Pluss 4, og så minus 6. 2 pluss 4, det er 6. Pluss 4, det er 10. Minus 6, det er 4. Ok? Så vi skal se nå med PMA. Så dere kan velge hva dere liker best, og hva dere er tryggest med. PMA. Ok, så er det noen regneoperasjon i parentes? Nei, det er ingen parentes. Er det noen eksponent? Ja, 2 i andre. Ok, så da jeg gjør det. Minus 16 delt på minus 4, pluss 4, minus 3 ganger 2. Er det noen multiplikasjon eller divisjon? Jo, så da jeg gjør disse. 2 minus 16 delt på minus 4, så 16 delt på minus 4, det er minus 4. Pluss 4, og jeg gjør en annen som er 3 ganger 2, som er 6, så det blir minus 6. Så multiplikasjon er vi ferdig med, så nå vi har addisjon eller subtraksjon. 2 minus minus 4, så det blir pluss 4. Pluss 4. Minus 6, og vi får samme svar som er pluss 4, eller 4. Ok, vi tar et eksempel til. 5 pluss 3 ganger 2 i andre, pluss 3 ganger minus 4, pluss 2. Ok, vi skal gjøre det med PMA. Så jeg må gjøre først det som er i parentes. Ok, og det er en regneoperasjon i parentes. Kun en, den minus 4 i parentes, det er ikke en regneoperasjon, det er et negativt tall. Så da jeg må gjøre først 5 pluss 3. Det er 8. Ganger 2 i andre, pluss 3 ganger minus 4, pluss 2. Det eneste jeg gjør, det er å regne det som er i parentes. Nå jeg må gjøre det som er eksponent. Ok? Så jeg fremdeles 8 ganger den eksponent, 2 i andre, det er 4, så det er 2 ganger 2. Pluss 3 ganger minus 4, pluss 2. Det eneste jeg gjør, det er 2 i andre. Nå jeg må gjøre alt det som er multiplikasjon eller divisjon. Her er det 2 multiplikasjon. 8 ganger 4 som er 32. Og 3 ganger minus 4 som er minus 12. Pluss 2. Og 32 pluss minus 12, det er minus 12. Pluss 2.